Heia, Sindre! Dette er så sinnssykt bra. Gratulerer. Det har vært helt, helt dyrehage de siste to timene. Jeg har sett så mye dyr. Det er helt... Altså, jeg er halvtimme. Ja, ja. Puma, og det er... Oppog... Nei, det var dårlig med dem. Det er to politimenn oppe på Gørjehøyda. Pluss en sånn ekkel fotograf. Gratulerer, dette er helt sinnssykt. Ja, gratulerer.